Hvilke tre av bitene under trenger du for å sette sammen denne figuren? Det lov å rotere bitene, men ikke speilene den. Ok, hvis du der, så setter jeg deg der. Eller vent da. Å, jeg må ta tre, ja. Faen. Herregud, vent da. A, C og F. Nei. Nei, vent, slutt med den tiden, da. Altså... B, C, D! Jeg vet ikke. Du klarte 3 av 5. Det helt utrolig imponerende til å være meg. Det ikke så gærent, skjønner du. Og Nei. Det jeg også kan si at du var den eneste som klarte den siste vanskeligste. Det litt deilig, da. Jeg blir så selvgod av sånn. Ja. Åh, så deilig. Ja. Og så kommer det til dette lyset. På hyllen foran deg ligger et stearinlys, en eske med tegnestifter og en pakke fyrstykker. Oppgaven går ut på å feste stearinlyset på veggen, inne I rammen, slik at det ikke kan dryppe på hyllen når lyset tent. Det skal... ok. Vent litt. Jeg begynner med... Jeg har egentlig to taktikker. Det ene er sånn her. Jeg tenkte kanskje at det kunne gå gjennom den. Men da vil det jo svi. Du veldig tidlig ute med å fyre det stearinlyset, det må jeg jo si. Men det fordi at du skal... Så du har det tent mens du tenker. Det hjernen min sier til meg nå, det lag litt stearin, dryp det på der, og så fest det sånn. For vil det da bli svidd? Men har jeg tid til å dyrke denne stearinen? Nei. Og de tegnestiftene, det ble for dumt. Eller da tenkte jeg, dette til pynt. Du tenkte det? Ja. Ja, for du endte opp en veldig pynteløsning der. Hvorfor ikke? Ja. Den bestod jeg ikke, det skjønner jeg selv. Det det ingen som trenger. Altså, jeg trenger psykolog for å fortelle meg det. Det en løsning som funker ganske bra, det den der. Blir du ekstra sur nå? Eller blir du fascinert, eller blir du glad? Eller? Jeg blir kjempesur. Nei, slutt opp, da. Det ikke noe med det. Fader, altså.